Stine og de bankende hjertene av Tanja Kjelseth. 1. Det gikk rykter om at Erna Lunde, læreren deres, var forelsket i den nye vaktmesteren på skolen. Det var kanskje ikke så stort, det ryktet. Ikke så mange som visste om det heller. I grunnen var det bare Stine og Yvonne, og så Gunn, da. Men Gunn bare blåste av det, hun. For vaktmesteren hadde skjegg og kom fra Danmark. Det var som å spleise en dølahest med en gås, det mente iallfall Gunn. Når det kom til stykket, var det Gunn som pleide å sette ut rykter. Hun var vel sur fordi hun ikke var den første denne gangen. Det var for noen uker siden at Stine og Yvonne oppdaget Erna Lunde og den nye vaktmesteren på bussholdeplassen under Erna Lundes paraply. Det var selvfølgelig fordi det sluddet, og den nye vaktmesteren verken hadde regnfrakk eller paraply. Han sto og pattet på en pipe, og Erna Lunde holdt armen i været så vaktmesteren ikke skulle bli våt. Hun la ikke merke til at Stine og Yvonne gikk forbi en gang.